Copy that. Hei, jeg heter Andreas Nytteberg, og her er en Volvo FH 500 Turbo Compact, den 2025-modell, som er spesialbestilt med en original Volvo-farge. Vi valgte en litt annen stil på bilen, siden det er så mye farger og sånn på de andre bilene mine, så tenkte jeg at her tar vi og har en farge på alt for å kjøre en clean, fin look. Alle bilene mine har jentenavn, absolutt alle, men den bilen her har et guttenavn. Og alle tror det er fordi det er en Volvo, så det her er jo Roy Helge. Vi har montert Strands 1000 meter i fangeren og på taket. Og så er det daylight innfelt i fangeren med pærelys, ellers er alt annet LED på hele bilen. På taket så sitter det torpedolamper fra Strands med blitzljus i. Og så har vi felt inn Strands Fortnite-lamper i skjørtet og nede. Grunnen til at vi valgte de lysa her er for at jeg synes at den kanten her følger lysa som er originalt på Volvo. Med den detaljen her så blir det en helhet, føler jeg, på en Volvo med de lampene. Jeg har også en knapp her som gjør at man åpner sideluka, sånn at man kan ha batterier og snøkjettinger inne i skapet. Her er det også ladder og alt som er originalt fra Volvo, som er flyttet inn i et touchskap i stedet for å stå ute i sølespruten. I stedet for å ha tradisjonelle kjettingkasser som man ofte har, så synes jeg på Volvoen at det er penere å følge linjene på bilen, og så får man også fram at det er lakkert ramme hele veien. Så vi har bare bygd en forsenket G-streng, som det kalles, og samme bak bruke Volvo-skjermene og bygge bakfangeren inn i skjermene for å ha mest mulig clean og fin look. En annen detalj som jeg synes er viktig er at det er Durabright-felger med Michelin-dekk på alle aksler. Det er også bare en kul greie som er bestilt fra fabrikk, at det er Michelin på alle aksler. Alle plater er jo lakkert, og det var også lakkert på undersida. Det er for å hindre at det skal korrodere rundt, så derfor er alt lakkert på begge sider. Alle plater. Det samme gjelder jo i ramma, så er det jo lakkert fra fabrikken, og så er alle plater lakkert etterpå som er bygd. Alle plater sitter jo i Hans og Greta-koblinger, så det er enkelt å ta av for å vaske og sånn. Bak har vi valgt å bruke Dark-serien her også, så det er Dark-serien fra Strands på hele bilen. Med lamper som er sånn typisk Nytteberg-stil, med norgeslamper som de kaller det i Danmark. På galgen bak så synes vi ikke det ble noe fint å bygge en stor galge på grunn av luftinntak på Volvo, så derfor har vi en liten galge, og da har vi 3 der. Og så har vi 5 på taket som følger galgen nede. Vi har også felt inn ryggekamera her, samt at vi har satt kamera på taket, og kamera i speilet, vidvinkelkamera. Det er jo for sikkerhet for sjåføren, for den bilen her skal gå med City-trailer i Oslo. Sjåføren er jo lærlingen vår. Vi hadde egentlig ikke tenkt å si noe til han, så vi prøvde å holde det hemmelig. Men ettersom at vi ville at den skulle få lov til å ha noen detaljer og noen ting med i detaljene, så måtte vi jo si det til den før ferien da, at han kom til å få ny bil. Men det ble jo litt tatt på sparken når vi bestilte bilen, så jeg var hos Volvo-selgeren, og så fikk jeg da, det var flere tusen farger å velge mellom. Tok fargekartet, og så valgte jeg ut litt spesielle metallic-farger, og så tok jeg dem med hjem, og så satt jeg egentlig en kveld bare, og fram og tilbake alle mulige måter. Falt egentlig valget på denne her, for jeg tenkte det var en litt sånn klassisk engelsk bilfarge. Og så i tillegg så synes jeg at fargen minner veldig om V70R, safranfargen. Og det er jo sånn typisk svensk, så tenkte jeg at da er jo det kult å bygge en bil med den fargen. I hvert fall med Volvo, så man får lakkert ramme, alt er lakkert fra fabrikk da. Etter bilen var ferdig bygd, så valgte vi å ta den til FL-byrt, i og med at bilen har en sånn wow-effekt med at alt er i den brun-oransje-gullfargen utvendig. Det blir en veldig wow-effekt når alt er samme. Så da tenkte vi at vi må ha samme effekten innvendig. Så bilen er jo bestilt fra Volvo med den spesielle skinnpakka til Volvo. Så det er jo trekt originalt dørsider, dashbord og stoler i en sånn mørkegrå, svart-hvitt skinn. Og så har vi valgt å finne en farge som, det er jo ikke meningen at den skal være samme, men altså noe som ligner. Og meningen er jo at det skal være annerledes. Bilen skal på en måte skille seg ut da, med at det er ingen striper. Det er mange som har spurt hvorfor er det ikke striper, men man må på en måte prøve å finne noe som er annerledes da. Alt på bilen er annerledes. Første Volvo? Nei, det
er jo litt sånn, når man Scania, så er det jo litt spesielt da, men jeg må si at den bilen imponerer veldig. Hele fronten har vi vært og lagt PPF-folie på. PPF-folie er jo en selvreparerende folie, det vil si at hvis man får en ripe eller merke i den, så når den står i sola, eller om man velger å bruke varme, så er den selvreparerende. Det gjør vi for at vi får veldig mye steinsprut. Vi som kjører kun i Oslo, ligger i bytrafikk hele tiden, og det er biler som bytter felt og sånn. Så derfor har vi lagt det på herifra, de delene her. Her har vi lagt det. Solskjermen og lyskassa, så egentlig full front da. Vi har også lagt den på platene bak, sånn at det er enkelt for Nikon når han går opp og sånn med sokkeless, og det ligger noe grus der, så blir det ikke riper i lakken. Det gjør vi også på alle nye, fordi vi ser effekten av det med tanke på steinsprut. Det er også derfor jeg har valgt 500-motoren, turbokampan, fordi Dag Bakken, selgeren på Volvo, mente at det var en tilrekkelig nok motor til å kjøre lokalt i Oslo. For de andre bilene har vi jo Viato på, og gjerne de største motorene. Man kan jo ikke regne det i penger, altså at man tjener penger, for en åkerieier har jo ikke mye penger i forhold til hvor mye man jobber. Men det er jo friheten da. Man bygger kule biler. Man har jo sjåfører under seg, og det er veldig kult å høre sjåfører som verdsetter at de får nye biler. De verdsetter å få lov til å kjøre kule biler og reise på utstillinger. Vi har veldig mange oppdrag, veldig mye å gjøre. Så man liksom sitter og fremst på kontorstolen og jakter hele tiden den der lille adrenalinet da, som man får når man ikke vet hvordan man skal løse dagen etter. Man egentlig er på telefonen hele tiden. Har man ferie, uansett hvor man er, så har man telefonen på. Man har egentlig aldri ferie. Det er alltid jag. Å jobbe med mennesker da, jeg er glad i å prate med folk. Jeg synes det er kult å møte mennesker og alt, og det gjør man da. Møte kunder, møte sjåfører. Jeg kan sette meg i lastebilen og kjøre hvis det er sykdom, så kan jeg være ute og kjøre og møte mennesker og prate med alle. Problemet kanskje er jo når jeg kjører, så har jeg ikke tid til å prate, for at jeg har 100 telefoner, og så skal jeg kjøre litt lastebil, og så vet jeg at jeg må hjem og sitte på kontor. Men ja, det er friheten da, å drive åkeri. Takk for at dere har sett på videoen, så håper jeg vi ses på veien. Hei!